Ja, Ingrid, nå vi snart klar til syv påske. Ja, det vi. Og vi jo på andre påskedag, og mange tenker at, ah, søren, nå påska snart over. Men det stemmer jo ikke. Påske jo knapt pynt. Vi skal jo feire påske helt frem til pinsa, vi. Så i dag skal vi gå gjennom påskeukas tekst og historie. Og så skal vi forberede oss på å feire påske i mange uker fremmer, helt frem til pinsa. Det blir fest. Flott. Da gleder jeg meg til å høre det syn først. Ja. Det blir spennende. Dagen etter fikk folkemengden som var kommet til festen høre at Jesus var på vei inn i Jerusalem. Da tok de palmegreiner og gikk ut for å møte ham. Og de ropte, «Hosianna, velsignet er han som kommer i Herrens navn, Israels konge!» Jesus fant et esel og satte seg opp på det, slik det står skrevet, «Vær ikke redd, datter Sion, se, din konge kommer!» Ridende på en eselfole. Thank you.
Mens de holdt måltid, tog Jesus et brød, takket, brøt det, ga disiplene og sa, «Ta imot og spis, dette er min kropp.» Og han tok et beger, takket, ga dem og sa, «Drikk alle av det, for dette er mitt blod, paktens blod, som blir utøst for mange, så syndene blir tilgitt.» Jeg sier dere, fra nå av skal jeg ikke drikke av denne frukten av vintreet, før den dagen jeg drikker den ny sammen med dere i min fars rike. Så gikk han ut og tok veien mot Oljeberget som han pleide, og disiplene fulgte ham. Da han var kommet fram til stedet der, sa han til dem, «Be om at dere ikke må komme i fristelse.» Han slet seg fra dem, så langt som et steinkast, falt på kne og ba. «Far, om du vil, så ta dette begeret fra meg. Men la ikke min vilje skje, men din.» Da viste en engel fra himmelen seg for ham og styrket ham. Og han kom i dødsangst og ba enda mer inntrengende. Så svetten falt som bloddråper ned på jorden. Da han reiste seg fra bønnen og kom tilbake til disiplene, fant han dem sovende, overveldet av sorg. «Hvordan kan dere sove?» spurte han. «Reis dere og be om at dere ikke må komme i fristelse.» Du hadde gitt ham alt. Han var en venn.
også to andre forbrytere ble ført bort for å bli henrettet sammen med ham. Og da de kom til det stedet som heter Hodeskallen, korsfestet de både ham og forbryterne der. Den ene på høyre side av ham, og den andre på venstre. Men Jesus sa, «Far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør.» Så kastet de lodd om klærne hans, og delte dem mellom seg. Folket sto og så på, men rådsherrene hånte ham. «Andre har han frelst», sa de. «La ham nå frelse seg selv, dersom han er Guds Messias, den utvalgte.» Også soldatene hånte ham. De kom og rakte vineddik opp til ham og sa, «Er du jødenes konge, så frels deg selv.» For det var satt inn en innskrift over ham. «Dette er jødenes konge.» En av forbryterne som hang der spottet ham også og sa, «Er ikke du Messias? Frelst da deg selv og oss.» Men den andre i rette satte ham og sa, «Frykter du ikke Gud, ennå du har samme dom over deg? For oss er dommen rettferdig. Vi får bare igjen for det vi har gjort, men han har ikke gjort noe galt.» Så sa han, «Jesus, husk på meg når du kommer i ditt rike.» Jesus svarte, «Sannelig, jeg sier deg, i dag skal du være med meg i paradis.» Det var allerede omkring den sjette time. Da falt et mørke over hele landet helt til den niende time, for solen ble formørket. Forhenget i tempelet revnet etter midten, og Jesus ropte med høy røst, «Far, i dine hender overgir jeg min ånd.» Da han hadde sagt det, utåndet han. Josef fra Arimathea ba nå Pilatus om tillatelse til å ta ned Jesu kropp. Josef var disippel av Jesus, men i hemmelighet, fordi han var redd for jødene. Pilatus ga ham lov, og han kom og tok kroppen ned. Også Nikodemus var der, han som kom til Jesus første gang om natten. Han hadde med seg en blanding av myrra og aloe, omkring 100 pund. De tok da Jesu kropp og svøpte ham i linklær med den vellyktede salven i. Slik skikken er ved jødiske gravferder. Der hvor Jesus var blitt korsfestet, var det en hage, og i hagen en ny grav som ingen enda var blitt lagt i. Fordi det var helgaften for jødene, og fordi graven var så nær, la de Jesus i den. See you.
Tidlig om morgenen, den første dagen i uken, mens det ennå mørkt, kommer Maria Magdalena til graven. Da ser hun at steinen foran graven tatt bort. Hun løper av sted og kommer til Simon Peter og den andre disippelen, han som Jesus hadde kjær, og hun sier: «De har tatt Herren bort fra graven. Vi vet ikke hvor de har lagt ham.» Da dro Peter og den andre disippelen ut og kom til graven. De løp sammen, men den andre disippelen løp fortere enn Peter og kom først. Han bøyde seg fram og så linklærne ligge der, men gikk ikke inn i graven. Simon Peter kom nå etter, og han gikk inn. Han så linklærne som lå der, og tørkleet som Jesus hadde hatt over hodet. Det lå ikke sammen med linklærne, men sammenrullet på et sted for seg selv. Da gikk den andre disippelen også inn, han som var kommet først til graven. Han så og trodde. Frem til da hadde de ikke forstått det skriften sier, at han måtte stå opp fra de døde. Men Maria sto like utenfor graven og gråt. Gråtende bøyde hun seg frem og så inn i graven. Da fikk hun se to hvitkledde engler sitte der Jesu kropp hadde ligget, en ved hodet og en ved føttene. «Hvorfor gråter du, kvinne?» spurte de. Hun svarte: «De har tatt Herren min bort, og jeg vet ikke hvor de har lagt ham.» I det samme snudde hun seg og så Jesus stå der, men hun skjønte ikke at det var han. «Hvorfor gråter du, kvinne?» spør Jesus. «Hvem leter du etter?» Hun trodde det var gartneren og sa til ham: «Herre, hvis du har tatt ham bort, så si meg hvor du har lagt ham, så skal jeg ta med meg.» «Maria», sa Jesus. Da snudde hun seg og sa til ham på hebraisk: «Rabbuni», det betyr mester. Jesus sier til henne: «Rør meg ikke, for jeg har enda ikke steget opp til far. Men gå til mine brødre og si til dem at jeg stiger opp til ham som er min far, og far for dere, min Gud og deres Gud.» Thank you.
La oss sammen be Herrens bønn. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Fred.